Du en prest, men jeg din Gud, det du hører nå. Det ikke tull, jeg setter deg ned som den bitchen du Bare hør på meg, og se og lær. Jeg ikke kongen av søgne, jeg kongen av verden. Mens du derimot, får ikke fingeren ut av reven eller æren. Hvor har det blitt av den? Du må huske på hvem som har gitt deg den. Du har jobb. På grunnen av barna, du har pants. På grunnen av barn, du selger merch. På grunnen av barna, du får tøs. På grunnen av barna, når vi snakker om merch, hva det der for noe dritt? Hadde vært bedre å tegne en megapikk. Gutta gang, hva det du gjør? Kanskje bedre, om du bare dør.